alle sammen, dette er Caroline og mine venner! Jo, nå skal vi gjøre Whisper Game, der vi... Ok, hvordan skal jeg egentlig forklare det? YouTube. Andrea forklarer YouTube Whisper Game for oss. Det er sånn at alle lager en setning hver, og så starter en med å si det til en andre som har på kjempehøy musikk på øra, så skal den liksom si det videre og videre og videre helt. Ja, veldig bra forklart. Ja. Takk til Andrea. Mange takk. Ja. Så da kan vi starte. Er du klar for din setning? Ja. Den er veldig rar. Hæ? Den er veldig rar. Jeg må bare sette på musikken. Når jeg ser ditt ansikt, er det ingenting jeg vil endre. Sånn. Ok, det skjønte jeg ingenting av. Kan du ta det igjen? Ok. Jeg ser ditt ansikt er... Ok, det var veldig merkelig, men greit nok. Ok, ok. Du har ingen stemme. Seriøst? Ok, jeg er klar. Okay. Er du klar? Okay. Er det hele? Når jeg ser din ansikt, jeg får lyst til å elske deg. Ikke bra, men okay. Ble det på film. Jeg tror jeg fikk noe. Okay. Sånn må du ha det. Så nå kan du starte det. Når jeg ser på ansiktet ditt, så ser jeg små selunger. Det er travling. Nei, nei, nei. Når jeg ser på ansiktet ditt... Nei, men... Kan jeg ta det ut av det? Ja. Hører du nå? Du vil ikke. Nei. Gjør vine. Kom igjen, Pernille. Når jeg ser på Andersen, så ser jeg småstein. Jeg skjønner ikke. Tara, fikk du med det med deg? Når jeg ser på han, ser jeg på deg. Oi, var det, det var ganske... Det var ganske... Nei, det var tegnet. Liksom, ja, men det var sånn ordentlig. Det var, når jeg ser ansiktet ditt, er det ingenting jeg vil endre på. Det er liksom en Bruno Mars-sang, bare oversatt til noe. Åja, åja, åja. Er du klar? Ok. Vi har fått bevis på at Taran digger gutter med feminine øyevipper. En gang til! Sangen stopper! Det er en jævlig lang setning, Andrea! Ja, det er bra det! Når vi går inn i hagen din, får vi flis, og det kommer en feminin mann. Jeg skjønner ingenting. Er du ferdig? Ja. Jeg skjønner ingenting. Når vi holder hender, får jeg flis på haka, men jeg liker det best på mandag. Hæ? Hører du litt fortsatt? Bare ikke sagt det. Hører du hårsjen, vet du? Ok, jeg skal bare si... Hører du hårsjen, vet du? Sier du det nå? Nå begynner jeg. Nå begynner du? Du er fin på haka, men du er minst like fin. Jeg fikk en rand, men altså, det er veldig rart. Det jeg hørte var... Jeg har filmet fetterens pupp, eller noe sånt. What? Skal jeg si hva setningen var? Ja, takk. Vi har fått bevis på at Taran digger gutter med feminine øyevipper. Vaskebjørnen har elsk på Karo. Vaskepulverbakeriet har jeg helst på krakken. Kan du si det igjen? Ja. Fikk du det, Taras? Ok, jeg har noe. Ok. Hvis du klør meg på magen, kan du gjøre det igjen? Nei, det hørte det! Jeg hørte litt av det! Hvis du klør meg på magen, kan du gjøre det igjen? Sier du det nå? Ok. Hvis du ser meg på badet, se under kjolen. Hva? Okay. Alle tre er helt forskjellige. En gang til! Jeg tror jeg fikk det. Ok. Hvis du ser meg på badet, så ser du tjukken. Nei! Det var ikke det jeg hørte. Ok.
Hva var setningen? Det var vaskebjørn har elsk på Karro. Nei, hva? Hva var det du hørte? Da var jeg ikke så langt unna. Du var ikke så langt unna. Jeg skal flytte til Kanada etter jeg er ferdig på skolen. Jeg skal fortsette med data etter deg. Nei, hva faen? En gang til! Jeg skal fostre deg med en antenne. Hva fader? En gang til! Okay, ja, jeg fikk noe. Klar? Klar? Okay. Jeg skal få se deg med en anend. Nei, vet du, det var ikke det. Ok, jo, nå. Jeg glemte et ord, ok. Klar? Okay. Jeg skal nå få se deg med en anden. Jeg står her og han lager flekken. Nå er jeg skal flytte til Kanada etter jeg er ferdig med skolen. Skal du det? Ja. Hvorfor det? Hva kanskje skriver musikk? Ja. Isbjørner er kjeilhente. Ok, det var en lett og enkel setning. Jeg tror jeg skjønte det. Okay. Eller, ja, kanskje. Men det var liksom en merkelig setning på en måte da. Klar? Nå? Kommer den nå? Ja. På skolen har jeg venner. Var det riktig? En gang til! Jeg følte som det var riktig! Ja, det har jeg også der, da. Nei, en gang til! På skolen har jeg venner. Ok. Er du klar? Klar? Klar! Ja, men det er sant, ja, jeg da! Porsona har også venner. Har også venner. Jeg må bare tenke på det. Så tos. Har venner! Var det alt? Hva hørte du, Pernille? Jeg hørte mosjonsstafetten er kult. Nei. Ok, setningen var... Isbjørner er skjevhente. Jeg trodde også var jeg litt opptatt. Håper du likte videoen, gjerne inn tommel opp. Abonner på disse her som ikke har YouTube-kanal. Vi kan linke Instagrammen deres til. Ja. Litt mer followers. Ja, gjerne. Så snakkes vi en annen dag. Ha det! Hvis du klirer på magen, kan du gjøre det igjen.